Vestermann igjen, så skyter han. Heldig der, ball detter ned i returområdet! Åh, kjemperedning! Rune Almenning Jarstein stopper tyskernes beste forsøk ved Mario Gomez. Ja, og igjen så får vi se rekkevidden til Jarstein da. Helt bort i hjørnet, får fista den utenfor. Og det er en glittrende redning av Rune Almenning Jarstein.